klø deg selv. Ok, da er vi tilbake da. Du ser at jeg må brutte opp med en gang fordi jeg så tida gikk ut. Jeg ville ikke oppleve det samme skyten om igjen, så... Vi ser det sist, så måtte jeg gå her. Mener jeg skal prøve å hoppe på den her, eller... Ok, jeg klarte det. Gikk bra. Ingen problem, folkens. Stakkars deg, seriøst. Poor human. Oh, dokument. Oh, jeg har to dokumentarer. Åh, det er mørkt inn her. Det er så mye lyd, jeg får ikke til å fokusere. Inaktiv, ok, da... Hvor er jeg? Nope. Det er lydene til å... At noen som går, det gjør meg så ukomfortabel. For det er nesten sånn, gjennom her, gjennom der, og... Da var det for tidlig til å skramme meg, ja. Hva har... Halleluja, patron! Får vi se, får vi litt mer batteri her, da. Det er en blokk. Sorry, du er jo sperra. Du kan ikke noe med det. Hørte ut igjen. Tusselt, det er... hide, ok. Nei! Gå bort! Dere gjør det ikke noe mer! Take it. Bøh. Ja, ta det med ro, jeg skal gå bort. Jeg snakker akkurat det samme, kanter. Jeg snakker akkurat det samme som andre fyren. Njøp! Jeg liker å være litt mer sånn, undersøke litt mer før jeg går videre. Er det noe her? Ja, selvsagt. Hvorfor ikke låse alt? Det er utsida. Jeg vet ikke. Det er tordenlyden også. Kan jeg få gå ut? Nei, så lett det skulle være. Hæ? Batteri. Akkurat det er trangt. Selv om jeg har to nå, så er det greit å få til å spare litt ekstra.
Det høres sikkert ut. Siden det var noe dukk. Og flere. Men det skulle ikke vært for lengst. Og her var det når han røyte hodet når jeg filmet, ok. En glitch! Jeg så ikke noe glitch, ja, men... Faen, for noe turde! Jeg går ikke et skritt for... Ok, det er tomt her. Dusch. The most rape scene that mankind will ever know. Jeg ser ikke noe annet, vi går jeg dypere, eller selvgravd, eller... Boop! Sewer. Ja, jeg ser det sewer, og det... Hvordan kan de legge fra seg batteri ned, det er skjønt nytt, ja. I don't mind at all, let's run around and place batteries everywhere. Og virker dødt ut. Men ja, han er død ut. Åh, jeg liker litt sånne trange. Åh. Jeg har så litt sånn stor frykt for kjempetranger. Det, åh. Jeg vet ikke hva ordet jeg var, ja, men det liker ikke jeg. Hva? Loady. Hva var det? Ikke sånn at jeg skal være selveste Ghost Adventure også nå, da. Jeg vil ikke. Men han gikk gjennom her, så... Vet du hva? Da gjør jeg en annen måte. Jeg går her igjen, kanskje. Det er noe spesielt her. Åh, jeg fant jo fin. Jeg er så flink å finne noe. Spinner vi er flott. Flest det var til by turning the wall to walls. Åh. Hæ? Nei! Hvorfor er du her? Åh, jeg ser det! Jeg ser ikke noe! Jeg ser ikke noe! Hvor er det? Hvorfor er det? Åh! Inn! Kan jeg gjøre meg? Ok, jeg dør! Jeg er så død! Jeg er så død! Jeg vet ikke hva som gjør meg!
Jeg tror jeg stopper rett her, for herre tror jeg er perfekt plass til meg å starte. Pluss jeg skal gjøre noe annet nå, så jeg får ikke tid til å gjøre noe mer enn det. Da fortsetter jeg til neste gang.